Slik kan et gutterom se ut i dette tungrock-miljøet. Men er han ikke redd for å bli veldig tungsindig og syk av alt dette? Jeg er ikke redd for det, men man merker hva det skjer. For en utvikling går jo bare videre. Og man lever mer og mer inn i akkurat de tankene. Til slutt for noen dager sted var det en som står igjen. Men likevel, det er så forsiktig for meg at jeg vil aldri ta avstand fra det. Men har du mange venner? Nei, ikke ordentlige venner. Det er relativt svært få. Synes du det var rett, eller hva synes du om det? Ja, det plager meg ikke. For vi ligger på et helt annet nivå enn de andre. Det er vanskelig for sånn som jeg også kommunisere med andre vanlige ungdommer, for det ligger ikke noe mening i det de gjør. De har et helt annet livsgrunnlag enn det. Det er det jeg vil kategorisere som sjelløse mennesker, for de er opptatt av veldig simple materialistiske ting. Ja, de har jo innenfor sitt miljø, så har de jo drevet til langt. De er jo kjent utover landegrensene. Hvis det hadde vært et band med, som hadde tilhørt en annen sjanger, hadde hatt et annet nedslagsfelt, så hadde jo disse vært gjenganger i musikkblader og musikktidsskrift stadig. De har drevet et seriøst musikalsk grunnarbeid. Det har de gjort. Og de har skapt sitt eget uttrykk. Og for dette arbeidet og for den praksisen deres, så har de fått, eller så fikk de kommunens ungdomskulturstipend i 1991. Og det var jo en muntring og en stimulans for å fortsette det seriøse arbeidet da, som de hadde påbegynt. Men bandet utviklet seg etter hvert i black metal-retning, og nå er tre av medlemmene siktet og dømt for kirkebranner og annen kriminalitet. For i ettertid har kommet fram at som en del av imagen til dette bandet, disse gutta, så har de fordypet seg da i filosofiske eller ideologiske retninger som de fleste av oss tar avstand fra. Så kan jeg nok tenke meg at offentlige personer, altså i kommunen og i politiske organer, har spurt seg hva vi var med på å gjøre den gangen. Han har jo skrevet en låt som heter To a Devil, eller Til en djevel. Og Klaus Hegge har jo skrevet
djevelmusikk og Wagner, altså Faust, går jo igjen i operalitteraturen fra flere hundre år tilbake, liksom. Så akkurat det å rote litt i dette mystiske og dette hinsidige og disse mørke kreftene, og hente noe inspirasjon eller noe idematerial der for musikalsk arbeid, det ikke så spesielt for disse gutta her. Nå tre av medlemmene i bandet ditt innblandt i kriminalsaker. Hva betyr det for bandet og for dere? Det har både negative og positive virkninger, egentlig. Selvfølgelig vil det skape nye komplikasjoner og sånn med hens til fengslinger, og at det blir en forstått vanskelig tid for bandet i seg selv i den perioden. Men også vi har også fått en særlig stor omtale både her til lands og utlandet, som det gir oss et større område da, å spre våre tanker på. Så det positivt? Ja. Synes du det ok å tenne på kirker? Personlig hadde jeg ikke gjort det på grunn av konsekvensene jeg kunne ha for meg. Men hva andre gjør, det mener i hvert fall bestemmer sin egen skjebne. Grunnen til at jeg ikke har noe personlig forhold til det, akkurat det her, for at jeg har ikke det behov for det fysisk destruktive. Så på den måten er på mange måter på en litt annen retning enn kanskje mange andre innenfor samme miljø i Norge, fordi jeg tenker kanskje litt mer på et åndelig plan. Har du Anton LaVeys sataniske bibel? Den har vi ikke nå med. Vi har hatt den før, men på grunn av alle kirkebrandene, blant annet som har vært i Norge, så har vi valgt å kutte ut den boka.